Her kommer han, selveste. Stressa, vet du. Stressa. Jatta! Hallo! Er du klar for tur, Jens? Veldig klar for tur. Deilig, altså. Jeg er svett allerede. Ja, men det er bra. Bytt å varme opp. Ferdig oppvarme. Har med et snacks. Se her, da. Svele. Oi. For en start. Denne gangen gikk turen til Hardangervidda, Nordens største nasjonalpark. Vi kjørte inn fra nord og satte bilen på Tromsbø. Deretter var planen å forflytte oss i en real rundløype med packrafts. Først krysset Tinnhøllen før Vestre Bakkekjønn, så Bakkekjønnsbekken ned til Langesjøen. Deretter snik oss gjennom de små vannene nedover til den store Bjørnesfjorden. Der var planen å vende østover forbi Lagerås, starten på selveste Numedalslågen, og ned vannet Øvre Sjeløysjøen, Bukjønn, Melrakkjønnet, Geitvatnet, Kristofferhølen, Tjuvetkjønnet og til slutt Festningskjønnet. Så var planen å bære over til Langesjøen igjen, som vi da skulle krysse tilbake til Bakkekjønnsbekken, for så å følge samme rute tilbake til Tromsbø. Alt i alt en rute på 66 km, og vi hadde en kveld og tre effektive dager til rådighet. Og som vanlig gikk ikke alt helt som planlagt. Perfekt vind for å fylle opp packraften, som har ligget pakka ned siden Kesseverzi 2018. Og så har vi medvind i dag. Det er som bare reiser på tur i medvind. Det sier vi ja takk til. Det er absolutt ja takk. Fin start fra Torfinnsbu. Det var jo litt trøkk på Torfinnsbu i dag. Det var Tromsbu. Oh, ja. Jeg var Tromsbu. Sorry. Take two! Ja, Jens, hvordan føles det? Jeg har fått på trekk her nå, så... Jeg tror dette blir helt amazing, altså. Fy flate, altså. Begge packraftene flyter i hvert fall, da. I hvert fall inntil videre. Inntil videre. So far, so good! Det er fredagskveld midt oppe av Hardangervidda. Sola er enda ikke gått ned. Og vi skal innover der med medvind i lange baner. Det er digg. Hadde vi Tinnsjøen ut med solnedgang i ryggen. Ja, nei, det kunne ikke vært bedre start værmessig, ass. Medvind i og solnedgang. Det er helt nydelig. Målet er vel egentlig bare å komme i bånd her. Så det er vel en 500 meter til en kilometer igjen, kanskje. Og da blir det? Camp og klassisk Erlens spesial med pasta carbonara. Og litt grann, lite glass rødvin. Et lite glass rødvin. Fy flate. Det er jo charmen med packraft, at du kan ha med deg litt snacks uten at du må måtte bære deg hjelm. Ja, det flyter like lett. Så... Men det er en helt vanvittig solnedgang bak den, altså. I hvert fall ser det sjukt ut på film. Ja, det er enda finere i virkeligheten. Ja. Nei, det er ganske nydelig, så vi stresser jo ikke med å komme over. Og det er nok litt skumring en stund til, så vi kommer oss nok fram og får opp telt, sånn tenker jeg. Ja, da har vi akkurat paddlet over Tinnhøllen. Da kommer vi inn i vassdraget som skal ta oss videre innover på Hardangervidda. Her var det jo helt nydelig. Sjekk Jens der da. Hæ? Det var flott der, Jens. Ja, fint i rakkeren. Da
Da ble det bråstopp her da, Jens. Hæ? Ble det bråstopp? Ja, her... Hva skjedde med vannveien vår? Noen som bare er veldig glad i å stable stein, da. Da tipper noen før oss, jeg fucka til litt. Nei, det er jo... Det er ikke litt, greit. Vi går litt, da. Ja, ja. Vi får se. Vi får se. Nå er det stående kaffe en sånn skal da. Mm. Deilig altså. Tid å skjenke opp litt kanskje. Hvordan smaker havresuppa i år? Havresuppa var sinnssykt godt faktisk. Jeg var veldig overrasket. Det var, får se hvor lenge det varer da. Men akkurat nå var det perfekt frokost. Her er det godt for en mindre, litt sånn mindre vektoptimalisert løsning med kaviar og brødskive og ost og syltetøy og... Så jeg... Men jeg spanderer gjerne, altså. Det føles veldig bra ut. Det blir jo en sånn kombotur, dette her. En blanding mellom en skikkelig sånn kosetur og litt forflytning. Ja. Vi har jo med oss mer snacks og kos enn vi har hatt på samtlige turer. Så skal vi jo forflytte oss en god del hver dag, da. Ja. Så er det... Hva er målet i dag? Jeg måler 25, eller? Tør du å si det? Jeg tenker i hvert fall mellom 20 og 25. Kom opp på 25, så hadde det vært kult. Til info, vi klarte 5 i går. Ja. Eller klart og klart. Det ble 5 i går. Ja. Men mørket tok oss i går da. Vi var sent i gang. Og det var jo litt planen også. Mm. Så, men det er spennende partier i dag, tror jeg. Så jeg tipper kilometer har... Sånn, avhengig av hvor mye bæring det blir, hvor mye ut inn av båten og sånn småbæringer og sånt. Det ville påvirke litt på... Det ser jo vanvittig fint ut da. Nei, jeg tror det blir en knallstart. Altså. Det ser helt nydelig ut. Så det blir fett. Trudd, faktisk. Så veldig fint og flott ut her på kartet, men realiteten var nok at her var ikke så veldig pannebart. Får bare på ikke for oss alt for mange sånne overraskelser underveis, men her er jeg på tur det han heter. Turen heter Langesjøen. Da ble det kanskje en litt over en kilometer bæring. Men det er digg. Oi. Det var en fin bæretappe, Jens. Ja. Du er varm i kroppen, i hvert fall. Varm i kroppen. Så, ikke å ha tenkt på det nå, at jeg tror... Ja, nå får vi ordentlig motvind over den store fjorden her nå, da. Ja, shit. Så kan det være bli mer padding ned til det andre store vannet. Men jeg tror at hvis vi kommer oss ned til dyrene ut der, ja. Derfra innover, der tror jeg, det tror jeg bare kommer til å være krem. Helt smashing. Så hvis vi klarer å holde oss til opprinnelig plan, så tror jeg morgendagen kan bli en smashing day. Helt sykt dag, og så får vi jobbe ordentlig i dag. Deilig å jobbe litt da. Siden Bakkekjønnsbekken ikke kunne padles, ble det bæring ned til Langesjøen. Der ventet litt røff motvindspadling før vi kom til Lomavik-elva. Jens, jeg tenkte vi skulle padle, skal vi ikke? Jo, men vi er vant til dette her vi. Det var sparsommelig med vatten her, altså. Jeg tror vi skulle tatt
ganske god fart skal vi komme oss opp her. Men vi har håp hvis vi kommer oss over knekeren at det er mulighet for å kaste seg packraften inn, har vi ikke det? Kan den bli noen land hvertfall som korter med bæringen litt. Ja. Så, men det er nok ikke sammenhengepadding nedover her. Så blir det 4 kilometer med bæring da. Og så da bærer packraft i sidevind, Jens. Ja, det var en god trening det, altså. Vi har besluttet å ta ut lufta, for det er så mye vind. Vi går vel kanskje 1 km i timen hvis vi kaster. Så det å gå med et vindseil på ryggen i motvind, det fant vi ut at det er ganske meningsløst. Det funker dårlig, ass. Oi. Nok en gang stemte vannstanden i vannet lite overens med de blå flekkene på kartet. Og vi måtte legge ut på nok en bæring. Vi fant fort ut at bæring i motvind med båtene på ryggen var fullstendig håpløst. Vi pakket sammen båtene, slang sekkene på ryggen og la ut på en 5 km bæring ned til Kilebukta og Bjørnøysfjorden. Nå har gutta gått 5 km, og det har vært jækla dårlig stemning faktisk. Jens har vært ordentlig sur. Men da har jeg noen triks i ærmene, vet du. Så gutten har med god stemning på boks. Hæ, Jens? Nei, det... Nå må vi få en liten bedring her også. Sjekk det her da. Oi, oi, oi. Det var stemningen sin, det. Hvordan smakte det? Helt sjukt bra. Øl. Er det langt til fjells? 20 kilometer? Kanskje? Vi? Ja, nesten 20 kilometer. Ja, 18-ish kanskje. Ja, så føler jeg de her var på sin plass nå, altså. Skål. Det ble strevsom padling i kraftig motvind ut av Kilebukta og ut i Bjørnøysfjorden. Men når vi kom inn i Storsundet, fikk vi vinden i ryggen, og vi kunne bare kruse inn til Lagaros, hvor vi satt camp for dagen. Vi har kun padlet i motvind hele dag, så nå var det ekstra digg altså, å komme seg ut på her og få vind i ryggen. Vi suset og går hjem uten å padle i 2-3 km i timen. Her har vi Jens. Godt driv. Så har vi vært veldig mye reinsjegere i dag. Og de skulle nok ønske at de så det jeg ser bakpå her da, altså. Så der, på ryggen oppå der, er det sikkert 100 rein. Det hadde vært et drømmescenario for dem. Går du unna her da, Jens? Ja, vi gjør det altså. Vi gjør det. Det er alt når vinden roet seg litt og vi fikk mer i ryggen, så... Jeg tror jeg jagger meg, vi kan klare dagens mål, ass. Helt rått. Snart krysset Bjørnøysfjorden. Ja. Oi. Det er farlig nært på stein her. Thank you.
Det var god vin, Cotteron. Det var godt med vin. Mm. Og Real, viltgryte. I dag må jeg si, det er noen ganger på tur hvor det er sånn ekstra digg å sette seg ned i stolen og spise mat på popcamp. Jeg synes vi har levert i dag, altså. Hvor mange kilometer ble det? Det ble 23. 23! Vi hadde jo et mål om å kanskje klare 20. Ja. Og det klarte vi. Ja. God magi. Men det var vittig fint her. Nå har vi kommet til Lagaros. Det var liksom den to ting på turen her som var for litt sånn. Det området vi gikk forbi i dag som det vi ikke kunne padle, det var kjipt. Ja. Men å komme til Lagaros og få padle starten på Numedalslagen. Mm. Det er like. Nei, det er bra det altså. Og det er jo utrolig fint her da. Men da er jeg bare glede seg til morgen da, Jens. Da gleder jeg til morgen. Så tror jeg kanskje det blir litt tidlig kveld. Vi sovnet godt i går, men jeg tror vi sovnet rimelig greit i dag også. Jeg tror ikke det... Jeg tror ikke natten i natt blir kvelden jeg sliter med å sovne. Hei Jens, er du klar? I det du tar frem kamera så kommer solen. Fy flate altså. Og jeg tror vi har vinden i ryggen. Vi har vinden i ryggen, sola. Ja, jeg tror dette blir den fineste dagen. Ja, det her lover godt altså. Men ja, dette tror jeg, her er liggende til å bli en bra dag. Jeg er spent, Jens! Går det an å komme seg gjennom her? Så ganske stengt dette, altså. Jeg er spent på om Jens klarer å snike seg gjennom. Oi, oi, oi! Var det bra? Ok, Jens! Jeg er spent, altså. Jeg bare filmer. Det begynner å dra seg til her nå. Gjør det litt spektakulært, da. Oi, oi! Det var en fin rute! Deilig! Da er vi Kristoffer Hølen. Hvordan ligger vi an nå for resten av ruta? Blir det mer bæring? Ja, det blir det jo. Ja. Men vi er spente nå da. Nå skal vi snart ut på Kristoffer Hølen og så over til
til Tjuvhyttkjønna. Tjuvhyttkjønna? Tjuvhyttkjønna. Så det kan være padlebart, eller kan bli bæring, så vi får se. Men nå vi ferdig med bæringen her i hvert fall, så da blir det en drøy kilometer med litt padling her i hvert fall. Det er jo veldig flott ut her da. Det gjør ikke noe med litt bæring eller? Nei, det, variasjonen er bra. Ja, variasjonen er bra. Så vi har funnet ut det at vi bruker sikkert fire ganger så lang tid som prøver å jukke ned sånne steder som dette her med steiner, ja. Enn å bare bære. For her ser det jo veldig fint ut på kartet. Litt sånn padle Eldorado på kartet, men realiteten er nok at det er litt for sent på sesongen, tror jeg, for at det skal være helt perfekte padleforhold. Her var det i hvert fall ikke mulig å padle i hvert fall. Nei. Så vi får se. Vi får se. Men nå satser vi på at vi, det er vi, hva heter det, vi kommer ned på den DNT-løypa. Den tur på gjennom Regnvassdalen. Regnvassdalen. Da blir det packraft, diesel-aid packraft. Ja. Og noen kilometer med going. Jeg tipper da at vi bør i hvert fall klare en mil going. Med litt pauser og litt nøtter og sånt da. Like hører det altså. Så ser vi hvordan beina føler seg, men det er noe med å prøve å kutte ned distansen på mandag. Ja. Vi satser på en lett etappe på mandag. Ja, nå går kilometerne unna her altså. Vinden perfekt i ryggen og padler i sånn 5-5,5 kilometer i timen. Båten igjen skal opp i plan. Det er en fisketang som ligger greit ned i vannet, jeg har sett. Ja, det, men det funker som en kjøl, kanskje? Blir det mer retningsstabil? Ja, nå er det mer en liten trening. Skjønner som det koser, da. Her er det fint, altså. Skikkelig fint, og så kom sola frem, og da er alt enda bedre. Det var sinnssykt kos. Perfekt! Backcraft-terreng. Det var bra avslutning av det, Jens. Det har vært en helt sinnssykt bra dag så langt. Det er terningkast 6. Terningkast 6. Rett og slett. Rett og slett. Så nå begynner det 4-5 kilometer bæring opp til Langesjøen, så får vi se om det blir noe mer padling derfra. Etter en fantastisk dag med padling nedover Lågen, ventet bæring gjennom Regnvassdalen tilbake til Langesjøen. På Langesjøen var det heftig med motvind og store bølger, så vi gjorde en klok beslutning om å fortsette til fots fremfor å padle. Det ble en lang dag med forflytning. Vi trasket til sola gikk ned og satt til slutt camp ved Midtstrandlägret. Da hadde vi forflyttet oss 27 kilometer, så det var en sliten gjeng som sovnet kjapt i posen da nattemørket kom sigende. Siste morgen. Siste morgen. Det var en fin dag i går da. Ja, går det var en bra dag. Fikk ikke filmet noe i camp da. Det var nok en dag hvor vi egentlig jobbet litt mot klokka. Vi klarer å komme i camp til solen en gang. Det var jo frem til klokka. Vi har planlagt camp klokka 8. Ja. Med 27 kilometer unnagjort. 27 altså. Det er ikke så dårlig. Det var en bra forflytning i går altså. Ja. Men det var jo helt fantastisk ned fra Lagerås der. Ja. Selv om det var litt bæring så hadde vi noe veldig fine padleetapper. Ja, jeg synes kanskje den strekket der var det fineste på turen. Ja. Det er synd at det ikke går an å, det ikke er lov å fiske der, altså, ja. For der tror jeg det er mye fisk. Det har vært veldig mye bra fisk der, tror jeg. Ja, veldig frist når slenger stangen. Men sånn er det. Regler er regler.
Ikke til for å brytes. Jeg synes jo det drøyt da, at det ikke lov å fiske her, at noen kan si at det ikke lov å fiske her. Ja. Ja, det midt inne på vidda så det, ja. Det to ting. Ikke lov å fiske, og så det traktor midt på Hardangervidda. Ja. De nekter folk å fiske der, men å kjøre traktor til hyttene sine, det liksom greit. Det innenfor. Så, men hvis vi gjør opp regnskapet etter den turen her da, padle versus gå-regnskapet, så har det kanskje så for oss at det skulle bli kanskje mer padling enn going, men jeg jogger meg ikke sikker på om det blir det. Jeg tror vi nesten har gått mer enn vi har padlet. Det kan, ja, det kan fort være at det Men det litt på grunn av vindretningen nå, for en sånn som i dag så det ja. Vind rett imot. Planen var egentlig padle over vannet her, men var det heftig med vestavind som ville gitt oss motvind hele veien, og da det faktisk mer effektivt å gå, altså. Ja. Men det gikk greit, altså. Hvor langt gikk vi til slutt i går, da? Det var 14, det var en 13 kilometer, da, som gikk i går. Ja, med going, ja. Mm. Og 14 padling. Ja. Ja, så i går var det faktisk mer padling enn going, ja. Men skal det sies, da, på padlinga, så var det jo mye bæretapper der også, da. Ja, men det var noe morsomme, litt sånn jukking selvfølgelig, ja. Men det var noe morsomme stryk der, da. Hadde det vært 20 centimeter med vann, så tipper jeg at vi kunne padle alle bortsett fra den ene. Ja, ja det jeg tror jeg faktisk. Ja. Så det tipset her altså, litt tidligere på sesongen. Ja, men det nok litt av vannstand. Ja, det veldig, det nok fort en halv meter høyere vannstand hvis det liksom sent på våren. Skal vi få ræva gir og pakke sammen og komme oss på beina, eller? Gjør det. Sette i gang med siste etappe. Siste innspurt. Jens, gleder deg til å ta på sekken? Ja, det skal bli egentlig godt det. Skal vi digg? Kom i gang litt, ja. Kroppen litt igjen. Vi har fått fylt på med noen nye kalorier, vet du da? Det har vært en saftig frokost. Deilig frokost. Jeg har spist, det var tidens da, ærlig diskropp med egg på brød. Litt havregryn, neve potetgul, sjokoladebit, og masse kaffe. Masse kaffe. Det... Det er krytt! Det er grunnlag, det. Krytt. Det er grunnlag, det. Er sekken tung, forresten? Får vi et lite prøveløft? Hva sier jeg? Ikke så gærent! Ikke så gærent? Nei, jeg tipper... 35? Ja, 30-35. 30-35. Så da det bare å sette i mars. Sjekk ut på her da, hæ? Hundrevis med regn. Tipper det en del spente jegere som ligger i terrenget rundt her nå, kanskje forbanner litt de idiotene som står oppe her og prater og lurer på, spent på hvordan retningen den flokken her vil ta. Kanskje kan lokke dem hit. Det bra fart på dem. Det må jo nesten være 1000. Siste dag ble en ren bæretappe, hvor vi fulgte stien de siste 13 kilometerne tilbake til turens start- og endestasjon, Tromsbu.